Avokadoen vokser på trær som blir opp til 20 meter høy. Den er hverken søt eller inneholder fruktsyre, og blir derfor ofte oppfattet som en grønnsak. Avokadoen høstes alltid umoden. Når den er spiseklar, så er den myk og god i fruktkjøttet. Avokadoen kommer opprinnelig fra Mellom-Amerika, og den dyrkes nå i de fleste tropiske og subtropiske områder. Den kalles også for alligatorpæren på grunn av skallet sitt utseende. Avokadoen deles i to, og steinen fjernes før bruk. Så kan man enten spise avokadoen rett fra skallet, eller så kan man bruke en skje. Avokadoen har en mild og nøtteaktig smak og brukes i mange ulike retter. Den anvendes mest rå, ettersom den ved varmebehandling får en besk smak. Hvis du vil hindre at den blir misfarget, så drypper du på et par dråper med sitron. Avokadoen er en næringsbombe. En glimrende kilde til A, B, C og E-vitaminer, kalium og proteiner. I motsetning til annen frukt, så har avokadoen et relativt lavt vanninnhold og et høyt fettinnhold. Fettet består hovedsakelig av enemettede fettsyrer, som er gunstig for helsa.